møte masse forskjellige folk med masse forskjellig bakgrunn. Og det gjør at jeg fikk et litt annet perspektiv enn det jeg hadde, fordi at jeg satt med folk som hadde andre erfaringer. Så vi hadde mange gode diskusjoner. Mitt navn er Ellen Rindal. Jeg tok utdanningen min på NTNU videre.